flotte jentene her på skolen. Det har ikke vært veldig lett, men veldig morsomt. Og når man tenker over det, så er det ikke så veldig mye annet enn positive ting man kan ha med om dere i en tale. Jeg begynner med 8. klassejentene. Jeg kjenner dessverre ikke mange av dere veldig godt, men har likevel fått et inntrykk av dere. Dere er ikke veldig interessert i guttene, for de er så sykt barnslige. Men enkelte 8. og 10. klassegutta, de er ikke så verst. Dere går mest deres egne gjenger, som oftest er spredt over hele skolegården. Dere virker genert og litt beskjedne. Dere er stille og rolig, veldig søte, altså det motsatte av gutta på tiden deres. Så går vi videre til bikkjene til Karoline. Og det er litt mer erfaren enn 9. klassejenter. Jeg er så heldig å kjenne noen av dere litt bedre enn 8. klassejentene. Og det jeg har lagt veldig merke til, er at dere har vokst veldig mye tiden dere har vært her på skolen. Og det er litt skummelt for meg, som går med en 9. klassejente, som har tatt på seg de høyeste delene hun fant i dag, sånn at jeg forsvinner et helt hode ned. Noen av dere har vist veldig lett for å falle for de noe eldre guttene, som kanskje allerede har gått ut her på skolen. Og hvorfor ikke ta storebroren til bestevennen din? Og hvis de ikke er brødre, så kan det jo være en eldre Bola norgesmester i boksing. Og om man spør dere et spørsmål, så kan man vel alltid regne med noe som svar. Men det søteste jeg har funnet om dere, i en jakt etter noen bragder om å ha med i talen, er at enkelte av dere tar bussen inn til VKT etter skoletid for å se på de veldig kjekke greveskogene, nei, guttene selvfølgelig, som kommer med VKT-bussen på vei hjem. Så går vi videre til våre 10. klasse damer. Jeg har som sagt smuskedrømt og prøvd å finne noen bragder, men det er faktisk ikke så veldig mye. Men jeg husker i 8. klasse, da var jeg en kilde til den som den gang holdt damenes tale. Og da husker dere sikkert at jeg sa at dere dusjet gruppevis. Og jeg må jo si at dere har modnet en hel del etter dette. Noen av dere har jo modnet så mye at det har gått helt ned til storrommet. Andre tar på sportslige veddemål, som kanskje leder til noe litt annet. Mens andre gjør ting og saker ved siden av den sovende bestevennen. Og samme person stopper jo ikke der. Altså, hvorfor ikke gi en venninne en på tygga en litt opphetet tilstand? Men det er jo noen av dere som kanskje ikke har modnet akkurat like mye. Harley for eksempel er jo en ekstrem tilhenger av Harry Potter. Teresa. Og noen av dere kunne jo kanskje følt litt mer med i timen. Så at man kanskje hadde fått med seg at Amazonas ikke er en øylaken, men en regnskog. Hva var det? Og kanskje at det ikke er 1 kilometer til Oslo. Og så er det konkurranseinstinktet deres. For noen av dere har jo meldt dere på Chicago. Og når dere så at de fikk rollene sånn helt uten videre, så tenkte jo dere at nei, det skal de ikke få lov til. Så vi melder oss på og vet bare sånn at de andre jentene kan få lov til å bryne oss litt på vårt utseende. Men alle jenter, dere skal jo sammenlignes med noe. Og det synes jeg var litt vanskelig. Men jeg fant ut at jeg kunne sammenligne det med nettopp taler. For noen taler er korte, noen er lange, noen går rett hjem hos publikum, andre har litt vanskelig for å bli godtatt. Noen er morsomme, noen er kjedelige. Alle taler er vanskelig å sette ord på, vanskelig å forstå. Noen taler skiller seg ut, noen holdes offentlig, noen er greie å holde i senga, mens andre er kanskje litt utenfor. Noen taler er nye, noen er brukt, noen hører godt sammen med andre, mens noen holder seg best for seg selv. Noen taler er
kraftfulle, mens andre er litt roligere. Men alt i alt så er vel alle taler spesielle og veldig vakre. For hva hadde dagen vært uten noe å løpe etter, klå på, se på, klage litt, og dere får jo oss gutta til å føle oss så mye bedre enn det vi egentlig er. For dere er unike, dere er uerstattelige, og dere er fantastiske. Og jeg snakker helt sikkert for alle gutta når jeg sier at vi er utrolig glad i dere. Så gutta, jeg sier at vi reiser oss. Alle gutta opp igjen.